Hallo sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med Breakthrough Riches her I dag. Jeg driver jo fortsatt da med den der hageprosjekten mitt. Det et evig barnprosjekt, men det plutselig la merke til her nå. Se her da, det noen druer på veien her. Yes da. Kanskje vi skal få tatt de før gartneren min kommer I morgen. Oi, da ser jeg plutselig at det noen dragefrukt. Men jeg har lyst til å vente litt før jeg begynner å ta det, så ja. Der var klokka ett allerede, så da betyr det leggetid for simmen min. Det egentlig bare helt I orden. Jeg fikk egentlig tatt alt sammen her før gartneren kommer. Det jo egentlig ikke noen behov for han her I dag da. Det var jo smart at jeg gjorde alt det som gartneren skal gjøre, så da tror jeg, kjære deg, at du nødt til å stå opp og avlyse den. For jeg gidder ikke å betale 50 millioner bare for at gartneren skal møte opp. Så etter at du har gjort det, så kan du gjøre det. Kan du gjøre det? Altså, det der ikke sjukt irriterende at de gjør. Altså, du ber dem om å gjøre en ting, og så gjør de det ikke. Åh. Ja, det var mitt rage outburst. Kan du gå og ta deg en dusj? Og etter det så kan du ta og vaske den her, for det tror jeg egentlig at du prøvde å gjøre to ganger, men at jeg har avbrytet på det. Og så tar du og går og spiser litt frokostblanding, og så tar du og zapper etterpå. For hun trenger både mat og hun trenger moro. Der den klar. Nå begynner det også å trenge sosialt. Altså, den dropper så sjukt fort på Tove. Altså, jeg har ikke ord for denne. Det drøyt. Kan du gå og kaste den etterpå? Fordi jeg oppdager plutselig at jeg får dobbelt så mye når jeg ber om å kaste den, og ikke, om, ikke når jeg drar den ikke, av en eller annen grunn. Men tankene, jeg skulle egentlig ha bedt gartneren om å komme her likevel. Men ja, da kan du gå og stelle hagen. Der fikk vi litt penger inn. Nei. Åh, regning I posten på 1153 millioner. Ja, 230. Åh! Det min tanke til det. Jeg har jo masse fisk I inventoryen min, så det jeg egentlig tenker etter at hun har spist og sånn, det kanskje at jeg skal prøve å bruke de fiskene, fordi jeg bruker jo ikke til noen ting, og jeg har egentlig ganske mye inn her. De oppgraderingsgjenstandene, de kan jeg jo bruke til å oppgradere doen og sånn. Hun trenger litt sosial, og hun trenger snart å sove. Vi kan starte med å invitere Caleb over. Vi bare tar førstemann som kommer på lista. Oh, det kommer så fort. Spør om jobb. Bli kjent med. Be om å se på skyene. Han jobber på noen matting. Selger faktisk. Selger og vampyr. Det hadde jeg aldri sett meg. Kan du fortsette der litt? Beskriv ny idé. Nei, jeg skal ikke flytte inn. Men mens vi venter da, så kan jeg bare reklamere litt på meg selv. Det jo innenfor det.
Så de som ikke følger meg på Snapchat, gjør det. Da ser du akkurat nå, så ser du da den der logo-tingen min. Og der så ser du da Facebook-siden min. Så følg meg gjerne på det, altså på den Snapchat-logoen der, som jeg kan vise en til der nå. Og som jeg fortsatt viser på skjermen her nå. Så bare ta bildet av den, så skal du kunne legge meg til ganske enkelt. Det helt fantastisk. Der legger jeg ut altså hva jeg driver med på fritida, og hva som skjer bak kulissene. Altså det er veldig mye jeg legger ut der, så følg meg gjerne der. Og på Facebook-siden min så legger jeg ut viktig informasjon. For eksempel når jeg da tok den der ferieuka min, så la jeg ut av informasjonen der. Pluss på Snapchat. Så jeg vil absolutt anbefale dere å følge meg der også. Og på Snapchat også, så kan dere gjerne bare sende meg snapper. Altså jeg svarer alltid hvis det noe å svare på. Men hvordan står det til her? Er det så jeg snakker om å få tatt det her? Kanskje litt tidlig enda. Jeg har så lyst til å få bygd litt i denne episoden her i dag. Altså ikke bygd sånn sett, men altså få gjort litt. For hele forrige episode, det ble jo egentlig bare sitte og vente. Altså, det var så kjedelig episode. Altså, det var så grusomt kjedelig for meg å sitte og vente på alt. Altså, jeg trodde seriøst at jeg skulle sovne, liksom. Det var helt drøyt. Men vi kan ta oss og starte med å stelle hagen her og utvikle den. Det jeg tenker her nå er at vi tar og gjødsler den med tunfisk. Kan du ta og gjøre det der etterpå? Eller ikke? Det er helt klart det også. Ikke gjør det jeg ber deg om, du! Å nei, jeg har glemt denne regningen. Det må jeg faktisk ikke glemme, altså. Å Gud, det var mye masse. Greit. Denne med å være vampyr. Vet du hva, nå tar jeg og høster alt her. It's time. Nei, vet du hva, før vi gjør det, så kan vi egentlig bare gå på do og sånn, og så kanskje resten av det bare popper opp da i mellomtiden. Det er lov å håpe i hvert fall. Altså, seriøst, var ikke han der vampyr nettopp her, altså, nå er... Altså, sosialen hennes er på gult allerede. Jeg skjønner ikke hvordan det er mulig. Altså, hun her må ha et sånn helt sykt behov for sosialisering. Kan du ta kaste den, og så går du hit. Oh my god, jeg må utvikle tingene. Så jeg må bare sappe litt her. Se som alle var fulle, så det er jo egentlig veldig bra. Der må du selvfølgelig gå og sove. Der ble strømmen stengt. Men det ordner seg veldig straks, det altså. 9813. Ikke verst det. Men det jeg tror at jeg begynner med her da, er at jeg fortsetter med litt oppussing inne her.
Men da, vet du, da har vi jo fått bygd lite grann her. Altså, jeg fikk jo da bygd ferdig badet, som jeg tenkte det. Og så fikk jeg en liten gang med da sånne bokhyller. Og så fikk jeg begynt så vidt lite grann på kjøkkenet. Så det var egentlig veldig... Jeg kom egentlig veldig langt i denne episoden her. Og da er vel egentlig bare å... Si ha det for nå. Og så ses igjen i morgen. Da blir det Grella og familien hennes. Det gleder jeg meg til. Det er spennende tider i vente der. Så da håper jeg at du har hatt en fin visning på denne videoen her. Altså at du har koset deg, var det jeg mente. Og at du har lyst til å fortsette å se på mens vi... Fortsetter å bygge huset til Tove. Jeg har ikke helt bestemt meg for alt her enda, så jeg er litt spent selv, skal jeg være ærlig. Men uansett, så tror jeg at det her kan bli bra, altså. Så, men uansett, da gjenstår det vel egentlig bare å si ha det bra, og så ses vi igjen i morgen. Ha det bra!